Sånn, ja. Der, og så skal du bare reise deg, og så ta det gode tikken over. Inn i godt sidetak. Sånn, ja. Herlig. Så langt strekk bortover. Og videre. Videre bort på den jøggen. Ja da! Herlig! Kom igjen! Nå skal du bare stå i som kamin mellom deg to. Du skal bare stå på... Stå sånn, ja. Så, yes, og bare få opp foten. Gå for tikken. Få opp beina nå. Skjønner.